I dagens utgave av Hagershow har jeg fått med meg Lenovo, som skal vise oss de kraftigste pluggene av bærbare til profesjonelle brukere. Så ikke gå glipp av denne her. Følg med. Hei og velkommen til en nytt Hagershow. I dag har jeg fått med meg Johan Steffensen fra Lenovo, og han har en del spennende maskiner å vise oss for de av dere som er power users. Og hva er det du skal vise oss for noe? I dag skal jeg vise dere den nye line-upen for arbeidsstasjoner, de profesjonelle arbeidsstasjonene, og litt om hvor du kan bruke disse, og hvordan de vil optimalisere din hverdag til en mest mulig effektivisert hverdag. Ja. Hva er en power user? Hva tenker du på? Er det liksom en gamer, eller hva er det for noe egentlig innenfor en bedrift? Innenfor den profesjonelle arbeidsstasjonsmarkedet så kan det være en ekstremt tung Excel-bruker. Det kan være en bruker som driver med 3D. Det kan være VR, altså virtual reality. Det kan være Adobe-brukere som driver filmredigering, videoredigering, bilderedigering og den type brukere. Så type arkitekter, 3D-tegnere, alt fra Adobe-suiten til VR og den type applikasjon. Ja. Og så er det sånn at det er ganske stor forskjell på hva som er en kraftig PC og hva som er en workstation som er laget for disse power-brukerne. Kan du fortelle meg hvor om grensene går der, og hva som egentlig er den store forskjellen? Hovedforskjellen mellom disse maskinene, det er at vi sertifiserer de mot applikasjonene. Så det betyr at de er på en måte testet og godkjent og kjører optimalt på for eksempel Autodesk eller Adobe og av produsentene av de programmene? Helt korrekt. Så både får du optimaliserte drivere for grafikkortene og maskinene i sin helhet, til at du også får full support fra applikasjonsleverandøren. Ja, men det er kjempesmart. Da tror jeg vi skal bare sette i gang og så kjøre på med den første modellen. Se her. Her kommer den mest vanlige maskinen som vi selger inn i det profesjonelle arbeidsmarkedet. Dette er en av de mest solgte i verden også. Dette er en såkalt P52, som er en 6-kjerners maskin. Du kan få inntil 128 gig minien og et relativt kraftig grafikkort. Denne kan til og med også være VR-sertifisert. Med VR-sertifisering så tenker jeg sånn at da er det ganske store krav på grafikkort i disse maskinene, og det er kanskje det som også skiller det veldig mye fra vanlige PC-er også? Det er ganske korrekt. Så Nvidia har jo satt en ramme for hva de mener er en god løsning på VR. Dette er en av de første 15-tommerne som du kan få som VR-sertifisert. Så det den i praksis gir deg er ekstremt høy ytelse, men da med også å bruke de profesjonelle grafikkortene, så har du også en maskin som er sertifisert for 24/7-bruk. Så kontra type GeForce, som mange har hørt om, som er mer tilegnet spillbruk, så er dette her VR for profesjonell bruk 24/7, eller gjerne en full arbeidsdag. Ja, og den er også optimalisert for type Adobe, InDesign, Photoshop, Premiere, til og med ganske high-end Excel-bruk, som du også sa i sted. Absolutt. Så når du snakker om visse deler av disse her, er jo veldig CPU-intensive. Så disse har de kraftigste bærbare CPU-ene som finnes, med Coffee Lake, hvis noen har hørt om det. Det er det nyeste chipsettet. Du har også inntil noe som heter Nvidia Quadro P3200, som er grafikkortet. Og du kan få inntil 128 gig minne i en bærbar maskin, som etter hvert begynner å dekke de aller fleste behov. Jeg kjenner at vekta på den er jo på en måte kanskje den er litt tyngre enn en vanlig PC, så jeg regner at det er ganske mye kraft i en sånn maskin her. Kan du si litt om det? Du kanskje kan vise litt? Vi kan vise litt her sånn. Så hvis du ser i utgangspunktet så har denne maskinen ca. 2,4 kilo og oppover. Så det du i praksis har her er jo et tastatur med numerisk pad
Så her vil du også ha muligheten for å kjøre tastatur på siden med da keypad. Denne har 4 minneslotter. Så det betyr at du kan få, som jeg nevnte, 128 gig minne. Ja, og det ganske mye. Det mye på en bærbar maskin, og det mye minne generelt sett. Men bruker du type den applikasjoner som dette er snakk om, så det på en måte alfa mega å ha godt med minne, eller så får du på en måte en veldig treg arbeidsdag. 32 gig sånn typisk standard, 64 blir mer og mer vanlig, og 128 superbrukeren. I tillegg så får du nå også da 4K Touch hvis du driver med Adobe, 100% Adobe RGB-sertifisert, som gjør at du da får eksakt fargekalibreringen. Så en ekstremt bra skjerm her, ellers det også da 4 Full HD, som da selvfølgelig et alternativ for de mest vanlige 3D-brukerne. Ja. Så ser jeg at du får med stort sett det du trenger av porter og tilkoblinger, som vi ofte går litt igjennom. Du kan vise litt på baksida der, så ser du at du har jo nettverkstilkobling, gigabit og alle typer USB-tilkobling og sånt nå. 2 fullverdige Thunderbolt, som både da power og Ethernet og da datatrafikk. I tillegg så følger jo da USB vanlige porter, altså USB 3-en, og da HDMI og mini-displayport. Ja. Det som kanskje mange typer av disse kraftige brukerne, de som trenger litt kraftig maskin, ofte avhengig av jo å koble til flere skjermer. Og hvordan det med den her på det? Da kan du jo enten kjøre 2 skjermer dedikert via da displayporten og HDMI-utgangen, eller så har du også da Thunderbolt, som du forsøkt også kan daisy-chaine på, som begynner å bli vanlig. Det ikke veldig mange som har begynt på det ennå. Snakker vi da om 4K-skjerm også, eller? Kan du også kjøre 4K. Denne har fått HDMI 2.0, så her det da full 4K på HDMI-porten. DisplayPort 1.4, så den har jo hatt 4K lenge. Så det fullt mulig å kjøre da 4K mot disse, også på ekstern skjerm. Og så har vi da i tillegg en docking-løsning som vil kunne brukes på baksiden, som vi skal vise helt til slutt. Hvor man da også vil se at du kan koble til 3 skjermer i dag, og vi jobber for at du skal få den 4. skjermen via docking-løsning. Ja, så nok av skjermer? Nok av skjermer, ja. Jeg ser på litt på bordet her borte at det finnes kraftigere og litt tykkere maskiner, så dette på en måte kanskje en som litt mer greit å ta med seg rundt sånn sett, eller? Dette liksom det som har vært melk- og brød-produktet i 3D-verdenen, og DAC og den type ting. Ja. Men vi har jo den maskinen som da enda kraftigere. Ja, det skal vi ta oss og kikke på nå. Og da skal vi gå over til den litt større broren til denne maskinen. Yes. Får Lars Jørgen til å komme inn med en ny maskin her. Da har vi en søt liten 17,3 tommers variant. Ok, da det 17-tommeren. Da den som måtte ta med seg hele kontoret, uansett med toppoppløsning og hele pakka da, eller? Yes. Så hovedforskjellen mellom denne og den forgjengeren at du går opp i skjerm, så du får 17,3-tommeren. Ja. Og du kan få kraftigere grafikkort, eller for den saks skyld svakere grafikkort, hvis du har behov for det. Ja, for det faktisk en del brukere som krever 17-tommer, som vil ha det, og synes at det blir litt for smått å jobbe på 15-tommere. Og kanskje ønsker å være mer mobile også, og ha med seg hele kontoret i en pakke, og ikke jobbe så mye på eksterne skjermer og sånt også. Så sikkert det mulig å gjøre på den her da, eller? Ja, det fullt mulig selvfølgelig. Så denne maskinen jo et monster av en maskinytelse. Rent CPU, altså prosessor, og minnemessig identisk med den forrige. Men det du ser ellers at vi kan gå opp 2 hakk på grafikkortet. Så den her kan levere, for de som har interesse av det, nesten 9 teraflop på grafikkortet. Altså den har over 2500 kjerner på grafikkortet. Så denne enda kraftigere også, i tillegg til at den en stor skjerm, enda kraftigere enn du viste i sted. Så typisk her jo olje- og gassbransjen, de som kjører Inventor typisk, med kraftig CPU-er. Og da type nesten som en desktop replacement, altså utbytte av en desktop for de som måtte ønske å bruke det. Og da ha en flyttbar, bærbar maskin, for vi jo nå nesten oppe i 3,5 kilo. Ja, for den veier jo kanskje litt mer enn disse vanlige, de bærbare som vi nå har blitt vant til å bruke. Men sagt, det du har her, det jo på en måte en kraftstasjon som på en måte du kan ha med deg rundt med
stor skjerm, og som passer til typisk da olje, gass, 3D-dakking. Altså de kraftigste delene av 3D-konstruksjon, så type Inventor og den type ting, da kommer dette her til sin rett. Ja, det vet jeg veldig mange som liker veldig godt. Og her har du også type, hvis du går og viser litt på baksiden, så ser du at det er ganske mye porter. Her er det da for så vidt nesten identisk med P52-en, altså forgjengeren som vi viste. Så her er det de samme dockingstasjonene som fungerer. Det er også da mulighet for de samme USB-tilkoblingene og 2 fulle Thunderbolt-porter. Ja, så her får du også eksterne skjermer og 4K hele pakka som du vil. Så eneste store forskjellen her er mer kraft i grafikkortet og ytterligere større skjerm. Ja. Lars Jørgen, bort på siden her. Jeg ser du har en mye mindre maskin stående her. Ja, den kanskje for meg virker litt mer ordentlig for meg å ha med seg rundt da. Dette er vårt nye Ultrabook-format, men med da faktisk første maskinens ytelse. Så den her like på en måte kraftig som den første vi viste frem, men da i et mye mindre og mye mer portabel format, for det her merker jeg at den veier jo mye mindre enn den første. Det gjør den. Dette er noe jeg kunne tenkt meg i veska mi med litt Adobe Premiere og Photoshop. Absolutt. Så dette er et produkt som da tilsvarer P52, eller da denne 15-tommeren som vi viste først. Den her har ikke det aller kraftigste grafikkortet. Så den har ikke dette Quadro P3200, men det er P2000, som er kraftigere enn forgjengeren som da disse maskinene erstatter. Ja. Så reklamebyrå, media og sånt nå? Dette er en fantastisk modell for Adobe, for basis 3D-modellering, for alle disse applikasjonene som på å si arkitekter, mediebransjen og de fleste brukerne i 3D, da, så AutoCAD og så videre, vil bruke i hverdagen. Det synes jeg var veldig lekkert. Kan du vise litt frem her også? Vi er jo ekstremt stolt av denne, for dette baserer seg jo på X1 for de som kjenner Lenovo ganske bra. Er det X1 Extreme som du tenker på? For den har vi jo vist tidligere. Ja, så dette er da søstermaskinen i forhold til det. Det denne har er jo ISV-sertifiseringene og disse 24/7 grafikkortene. Ellers er det jo en relativt lik maskin, samme chassis som ligger i bunn. Hva er 24/7 grafikkort for de som ikke er... Det betyr i praksis at du kan kjøre en full arbeidsdag. Den er lagd for å kjøres i 8 timer, lagd for å brukes profesjonelt, mens GeForce er jo mer enn 3-4 timers spillgrafikkort, da, for å si det sånn. Så det du får med ISV-driveren og den biten der, er jo at du får support fra Adobe hvis du har utfordringer for eksempel, eller fra AutoCAD, og så videre. Og der er det også at disse kortene her er optimalisert av produsentene, som du sier, sjekket ut, så dette er på en måte, da får du optimal ytelse. Og det er viktig, for da går jobben fortere. Og det er jo det som er hele poenget. Man skal kunne ikke sitte og vente på at ting rendres eller gjøres. Man skal kunne jobbe effektivt. Og i tillegg så får du også da en såkalt performance tuner, som gjør at innstillingen på maskinene blir optimalisert avhengig av applikasjonen du har. For noen applikasjoner vil du være mer interessert i CPU-bruk. Noen er dårlige på å bruke mange kjerner, som gjør at vi kjører inn Turbo Boost, som er veldig tekniske saker her nå, men gjør at du da faktisk kjører én kjerne og får høy frekvens, kontra mange kjerner med lav frekvens. Og det gir deg mer ytelse og raskere vei til målet ditt som en grafiker eller som en Hvis en maskin kommer med et ferdig konfigurasjon som optimaliserer den enkelte applikasjonen, så den går raskere til ditt bruk. Den har et verktøy som gjør at du kan faktisk få enda mer ut av maskinen enn det du får på for eksempel en mer konsumentbasert maskin. Helt til slutt så skal du vise oss noe som de fleste har på skrivebordet sitt, og som gjør hverdagen ganske enkel, men som også er optimalisert for disse maskinene, og det er da denne dockingstasjonen. Det er det som gjør at du på en måte slipper å koble til absolutt alle ledninger og kabler når du kommer på morgenen. Helt korrekt. Det gjør det mye enklere. Det er én kabel å plugge til, er det ikke det? En kabel å plugge til. Den viktige biten her sånn er jo at det er strøm og Thunderbolt da i samme kabel, men da på hver sin plugg. Det gjøres da selvfølgelig for å levere nok ytelse til å drive grafikkortene og disse kraftige prosessorene. Så det er litt spesielt for disse profesjonelle arbeidsstasjonene.
For en vanlig docking ville ikke hatt den gule her, den ville bare hatt én. Normalt vil de bare For å drive, 12 volt. yes. Den leverer jo inn til 90 watt. Her bruker vi faktisk opp mot 230 watt på en PC. Hva type batterilevetiden på en måte på de modellene som vi har kikket på nå? Hva vil du si at det Formelt i testene våre så har vi inntil 10 timer. Ja. Men igjen, det jo veldig avhengig av bruken. Ja. Så det klart, bruker du grafikkortet tungt, så vil du ha mye kortere. Ja, men cirka en arbeidsdag vil dette på en måte holde da, eller? Hvis du på reise, så vil du nok holde på det. Sitter du og bruker mye dette dedikerte grafikkortet, det jo et integrert og et dedikert grafikkort i disse her, så bruker du da 3D-modellering, så har du nok ikke mer enn 3-4 timer i praksisbruk. Det viktig å huske på det. Det en viktig bit. Disse tallene som kommer fra produsenten på en måte veiledende, kan man si. De jo basert på noen standardtester, så de jo realistiske fra standardtestene. Men se på det som når du kjøper en bil, det ikke alltid den har like kort eller like lang rekkevidde i forhold til drivstofforbruket. Ja, det bra. Så litt det samme der. Men denne dockingen vil du da kunne koble til 3 monitorer, hvorav 2 eventuelt kan være i full 4K 60 Hz. Da takker jeg deg for at du har kommet i dag. Vi har fått vite mye mer om hva som forskjellen mellom en vanlig kraftig PC og en workstation, og at det har veldig mye å si for du som jobber med type Adobe og Autodesk applikasjoner i forhold til ytelse og tidsbesparelse, og at ting fungerer og optimalisert. Så det et viktig valg å gjøre når man skal velge seg PC i disse bransjene. Helt enig. Veldig bra oppsummert. Takk skal du ha. Da takker vi for i dag. Takk for at du så på. Likte du videoen vår, så gå gjerne på YouTube og abonner på YouTube-kanalen vår, eller les mer på bloggen vår. Vi ses i en annen video. Ha det bra!